Denne bekken hører til gården Kostine, men var tidligere en del av gården Undamo. Familien solgte deler av skogen hvor bekken lå, da de utvandret til Amerika i 1867. Fra gammelt av het en bekk eller en vannskilde, ølle eller et oppkomme. Det var et sted hvor en gikk og hentet vann til matlaging og vasking. En brønn er også en slik vannskilde. Her i Norge har de fleste innlagt vann hjemme, men å hente vann er fortsatt ganske vanlig på hytten. Og mange steder i verden er det veldig vanlig å hente rent vann fra en offentlig spring. Olavsbekk er navnet på denne bekken. Men Bø er ikke det eneste stedet som har en Olavsbekk. Det er også Sauherad og minst fem andre steder i Norge. Bærum, Lier, Mandal, Verdal og Stjørdal. Hvorfor er navnet så populært? Årsaken er at Olav er et kongenavn. I Norge har vi hatt fem kong Olaver. Olav den Hellige er den mest kjente. Han var født i 995, ble konge da han var 20 år og døde 35 år gammel. I gamle dager pleide en del karer å samles ved denne Olavsbekken på julaften etter å ha satt opp julenek og drukket juledram. Hestene fikk drikke seg utørste mens mennene pratet. Kanskje pratet de om Olav den Hellige, om hans første reise til utlandet 12 år gammel, eller at hans store mål var å samle Norge til ett rike og gjøre landet kristent. Det finnes mange historier om Olav den Hellige, og den mest kjente er nok om slaget ved Stiklestad, hvor han døde i 1030. Vi vet at han er gravlagt i Nidarosdomen i Trondheim, men hvor ble han født? Historikerne mente at Olav den Hellige ble født og vokste opp på Ringerike. Men en helt ny teori er at han kommer fra Tinghaug på Lindheim i Sauherad. Spennende tanke at en av Norges mest kjente menn kanskje er fra nabokommunen.